Det er en gjeng med noen sånne her folk som har det å spille ganske lenge. Egentlig på litt forskjellige hold, og så stod vi jo sammen i noe som vi nå kaller for Wotke. Som betyr begeistring, så det er litt, ja, det fordrer at vi er... Litt pretensiøst. Ja, det er pretensiøst, og det er litt fett. Ja. Ja. Men ikke verre enn at vi overlever det. Vogge sang med mjuke toner. Om månemann og månekona, stjernelys fra himmelkrona. Den gang du var barn. Og det var egentlig Geir og jeg som begynte å spille litt i lag på skolen. Videregående. På videregående. Vi lærer begge to på videregående, så... Så spilte vi litt lag og tenkte at her kunne vi utfordre, og vi gjøre mer av, og vi snakket en stund om det, og så dro vi bare det i gang, bestemte oss for det. Så kom vi på den gode ideen å lage til en forestilling. Ja. Og det er forestillingen som vi kaller for Cornelis viser og tilliggende herligheter. Og den har vi nå fått noe rest litt rundt med her i distriktet i et års tid, er det? Ja, og vel så det. Ja. Med høvelig åtgå. Den gang du var barn, dagen fylt av skolekrav, lær seg tall og les bokstaver. Var du normal eller høyt begavet? Den gang du var barn. Nå holder vi på med å lage en radiosingel, hvis vi nå tør å slippe den løs på markedet, som til som vi skal distribuere til radiostasjoner og kanskje få inn på Spotify også. Du er barndommen et minne. Nå er du ei voksen kvinne. Du har framtida å vinne. Og den begynner i dag.